Welcome back to another Battlefield 5 episode. Let's get into it. Kan jeg fortælle dig en hemmelighed? Jeg altid syntes, at landet deres er vakkert og forstørrende. Da jeg kom hit som barn, fortalte de meg historier om skapninger og monster i skogen. Mine egne barn er fortsatt i Tyskland. Jeg savner familien min så veldig. Så nå er jeg her igjen. På jakt. Etter de monstrene i skogen. For 3 dager siden prøvde en liten britisk kommandotropp å utføre et raid ved hjelp av en tekniker her. Angrepet lyktes ikke. De ble drept og vi fanget dem. Vi vet at noen er der ute. Bare fortell meg hvem det er. Det finnes utallige historier om skumle skapninger i de norske skoger, løytnant. Men da du burde bekymre deg for, det finnes ikke der ute. Du har ikke vært der så lenge, har du? Vet du hva ditt anlegg gjør? Hva det produserer? Jeg trenger ikke bry meg om slike detaljer. Jeg trenger å vite om det er flere soldater der ute. Altså, du vet ikke, eller du vil ikke vite. Jeg anbefaler deg å snakke med meg. Om ikke, blir du sendt til Tyskland. Og der kan utspørringen være mye mer ubehagelig. Vannet i dette anlegget er mye mer enn essensielt for krigsinnsatsen, løytnant. Folket ditt skaper et monster her, i denne bygningen, fatter du? Hanging out, I guess. Okay, throttle control, cool, cool. Oh, we zooming now. You'd think with all the noise she's making, somebody would hear her. But apparently not. And you'd think her rifle would have a suppressor, but no. All I have is throwing knives, which somehow those will work out. Fiender forut. Fiender forut.
das Paket und fand ein Schnuller in Papier verpackt. Ein Zettel. Er war von meiner Frau als Bäcker. Das sehe ich gebräut. Das hätte es sein müssen. Warum klappt das nicht? Fing an! Warum springst du nicht an, verdammt? That's non-physics. Love that. They can't shoot the lights off to scare the people. It's great. Suppressed? No, just German. Suppressed? No, just German. I'd rather just take what I know. Okay. Oh. Ah! Love that. I'm fine, guys. It was only a fall from the ladder. Oh, wait. Am I supposed to, hold up. I have a big brain idea. Let me just execute it real quick, if you know what I mean. Oh, Jesus. Seems it did not work. Well, now it worked. Yeah, whatever. Ow. Okay, alright. Okay, alright. Well, that worked. Spectacular. I don't see anyone coming. Hold up. Where is it? Oh my god. Thank you.
Okay. Find a resistance fighter here or something. Great. Nah. Okay. Fuck.
a house that's empty. Större än jag trodde. They're all over here, but I can't see them. Ah! What the fuck? Wir werden sie finden! How strange. Okay, can't see. Flamethrower here! How?
trengte den her. Hey, it's suppressed. Good. Hvor mange det der inne? These knives are absolutely worthless. Okay, I'm gonna just blast them, I guess. No. Oh, that's not good. Don't think anyone's actually in this building. So that's good. Well, maybe they are in this building. Okay. Må være her I nærheten. What the?
only so many troops you can have. Hold on, I really want to make sure that I get everyone. Mamma, hva gjør du her? Fulgt etter deg. Prøver å redde livet ditt. Ja, det finnes viktigere ting. Det synes ikke jeg. Bli med hjem. Solveig! Kanskje dra hjem. Tyskerne bygger noe forferdelig. Vi må finne ut hva det er. Jeg og du med nødt og stopper det. Okay, that works. Yeah, I'm coming. Let me run. Kom igjen. Følg meg. Hva har skjedd? Skadet i deg? Nei. Weber våger ikke. Jeg for verdifull for ham. Excuse me. Coming through. Main character. Okay. Let me... Mom, let me... Fucking blow him up. Det kommer flere soldater. Vi må unngå dem. De burde bare dra. Shoot the damn one. Oh my god. Okay. Where are you going? Oh, hvor skal vi? Vi må finne noe viktig. Følg meg. Okay. Move. Okay, now I can... Skynd deg! Tyskerne, de kommer! Okay. I literally got them all. Vi må komme oss ut! Du skjønner det faktisk ikke. Vi må stoppe dem og produsere mer enn hodet. Vi kommer i gang på trollene her. Du går ut og stopper sentralen. Hva snakker du om? De sto om en halv
tiden går. Vi møtes på brua. How do I get up? Lastbilene. Nå må vi kjøre. Meine Tochter! Lass die Binnen. Ich habe einen Drop. Verstehst du? Thank you.
Alrighty guys, well that is all the time I have for today. Thank you so much for watching and I will see you in the next one. Bye.